For å gjøre dette eksperimentet, så trenger vi en lighter. Da er tre fyrstykker sånn. Tenner jeg på. Til dette eksperimentet så trenger vi egg, tre stykker, og så trenger vi bøker. For det vi skal prøve å finne ut av, det er hvor sterkt er faktisk et sånt egg som dette her. Når vi bruker egg i maten, så tar vi jo vanligvis et egg, og så kakker vi det på en kant. Og da går det hull på det ganske fort. Men hvis vi legger eggene ned, og hvis jeg da legger bøker oppå eggene, hvor mange bøker tror dere skal til før eggene under krekker? Jeg er spent, så nå får vi bare prøve. Knekker det nå? Nei, jeg må hente flere bøker. Oppå mine tre bøker så fikk altså jeg plass til 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bøker før de sprakk. Og grunnen til at jeg fikk plass til 7 bøker som jeg har veid, de veier 6,5 kilo, det er fordi at eggene, de er runde. Og når noe er rundt og vi legger noe tungt oppå, så vil vekten fordele seg over hele skallet og ikke bare på ett punkt. Hvor mange bøker tror du får plass til oppå tre egg? Og du, et lite tips etter å ha akkurat vasket mitt eget kjøkken. Prøv eksperimentet ute. Som forhåpentligvis mange av dere, så er jeg veldig glad i ting som sprekker. Så i dag så skal jeg vise dere et eksperiment der dere kan se om noe sprekker eller ikke. Og til det så trenger du en plastpose og en blyant. Plastposen skal fylles med vann, så skal vi stikke blyanten gjennom posen, og forhåpentligvis så sprekker den. Siden vi skal se om posen sprekker eller ikke, så kan det være lurt å gjøre dette her over vasken. Når du har fylt posen, tar du frem blyanten, som du stikker ganske hardt. Wow! Som dere kan se, så er blyanten tvers gjennom posen. Nå kommer ingen vann ut. Men hva tror du skjer når jeg tar blyanten ut igjen? Da renner vannet fint og kontrollert ut av posen. Dette her kan du for eksempel bruke som et våpen når du leker vannkrig med vennene dine. Ikke sprut på noen voksne, da blir de sikkert ganske sinte.